Så i det siste har det skjedd en god del store endringer her inne på Skylands. De har blant annet blitt lansert full versjon av Bedwars, og det kommer stadig nye spennende maps. Men hva har skjedd inne i Hakkebakkeskogen, må tro? La oss se hva Fredrik driver på med i dagens episode. Ok, god dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Hakkebakkeskogen i 2018. Utrolig, utrolig hyggelig å ha deg her. Så, i dagens video så tenkte jeg at vi skulle ta og planlegge rett og slett egentlig litt annet på Hakkebakkeskogen. Og det ønsker jeg veldig gjerne å ha med dere på, for jeg ønsker da å vise dere litt annet på hva da jeg tenker. Og når jeg mener det, liksom på det jeg da tenker, så skal jeg gå igjennom med dere akkurat nå. Jeg har ikke planlagt noe som helst på forhånd nå. Jeg skal bare gå igjennom på hva jeg tenker, hva jeg ønsker å gjøre. Og det skal vi ta og planlegge i videoen her. For jeg må planlegge litt annet på hvordan jeg ønsker å ha det, og ønsker hvordan det skal bli i 2018 nå. Nå har jeg blitt et halvt år på den lille greien som jeg har gjort her. Det er veldig, veldig stort, og jeg ønsker ikke å ha det så stort. Så vi skal ta og lage det litt mindre, sånn som jeg ønsker det. Så allerede på en måte skjedd litt for meg på hvordan jeg skal ha det. Først og fremst skal jeg ta og, eller jeg skal ta og markere opp det jeg tenker. Så skal vi se her nå da. Akkurat nå så er vi her 18 kattekryp. Her skal vi ta og hente noen søvva. Jeg ønsker gjerne at de skal være røde, for da kan jeg liksom markere dem opp. Men det var det ikke. Ok, skal vi se her nå. Har vi noen røde søvva? Det har vi garantert ikke. Her har vi svart. Altså alle søvvaen til kattekryp har blitt drept, for at hun har skjøttet piler i basen og drept alle søvvaen. Og det er jo ikke så veldig morsomt da. Så, men i alle fall, skal vi se her nå, vi må jo først og fremst ha en saks her, eller vi kan bare ta og låne denne Limebro av kattekryp. Det kan vi jo ta og gjøre, han spiller vel ikke så veldig mye på serveren lenger heller, så skal vi ta og sende en melding på hva som skjer egentlig. Ok, så da er vi da på en måte nesten sentralt i basen min. Her er da hovedhuset, og så er vi da livestreamhuset. Her tenker jeg at å da ha en, et stort vakttårn, eller da et fyrtårn, eller på hva en... ønsker det, så da bare lager jeg en stor sirkel her nå, av denne buren her. Skal vi se her nå, det her er liksom bare sånn, jeg markerer. Det er ikke liksom, det skal ikke være sånn som det her, det skal det ikke. Det kan garantere på det firkanter, men det blir, det skal på en måte bruke opp den plassen her da. Kanskje jeg skal ta og hente med et sign og så. Så jeg skal rett og slett da ta og skrive at her er det rett og slett et tårn. Her skal det komme et tårn. Enkelt dritt. Så kommer det selvfølgelig da å bli vei herifra, og så kommer det å gå hit, og der blir det selvfølgelig flyttet ned i basen min, som man skal ta og gjøre etterpå, tenkte jeg. Men kommer det å gå da en vei her, ned til hit, og kommer det å gå en vei her, og så kommer det da bare tre her, som da kommer det å da custom tree, eller lage da et tre. Så her kommer det å være et tre, liksom. Det er enkelt dritt. Så kommer det å gå her, og så kommer det å gå inn hit. Her kommer det å være litt med skog, her kommer det også å være. Så kommer det å gå bort hit, sånn at det går i midten. Så kommer det også til å være inn her til landsmuset, og så kommer det da å være en stort hus her, egentlig. Man må tenke at det går rundt, eller man skal rekke et hus her og ta et hus her, det er jeg litt usikker på. Men i alle fall nå, så skal jeg markere opp. Skal vi se. Omkring da, i det området her, cirka. Så kommer det da til å da bli et hus. Sånn her. Her skal det være hus. Som det da skjønte å bli bare et vanlig hus, det er liksom en blacksmith som lager sverd og våpen og sånn her, det er litt husker på, men i alle fall, vi har satt i alle fall et hus nå. Videre så har jeg veldig lyst også til å ha et hus her. Så det kommer også tett opp, sånn at det blir veldig, veldig tett. Men her kommer det da til å bli fjernet. Her har jeg kanskje lyst på det rekkehuset som jeg alltid har snakket om. Farm vekk, og så rekkehus. Ok, men hvis vi beveger oss nedover her da, i alle fall, så ser det da sånn her ut. Hvor her er det hus, her er vi da leishemhuset, hovedhuset. Og så har vi da et rekkehus her, det skjønner å bli tårn oppe her, skjønner å bli vei bortover her nå. Her, altså her har vi en iron farm, men jeg er litt usikker på om jeg kommer til å sette opp et hus til her, og man skal fjerne her og flytte en annen plass, satt på et hus her, som da skal være et måte et lite båthus, kan man vel også ta og kalle det, hvor det kommer til å bli en liten brygge til huset mitt. Akkurat nå kommer jeg i alle fall til å sette opp en liten markering her,
Om jeg kjente å gjøre det er usikkert, men i alle fall, jeg har satt opp en markering som er da planene til å gjøre det. Så ta vekk Iron Farm, og så blir det båthus. Og så har jeg kjempelyst, jeg vet ikke hvorfor, men så har jeg kjempelyst til å ha en bitteliten skute midt på vannet her. Det er veldig lyst til å lage. Eller piratskip, kan man egentlig ta og kalle det. Det har vært superartig å ha bare på vannet, bare for at det er jævlig kult egentlig. Så da har vi i alle fall startet å planlegge det, og det er kjempebra. Jeg tenker at du skal ta og dra ned til kysterommet. Trenger egentlig ikke å vise dere, så jeg kan ta og gjøre det. Jeg kan ta og gjøre det enkelt ditt. Spring bare bortover her nå til mitt hobbithul, som er her. Her har jeg selvfølgelig dratt åpen, for jeg kan ikke å lukte det med. Skal vi se her nå om hvor mye glass vi har fått nå. Det har vi fått alle sammen. Kjempebra. Her må vi også lage noe under her også. Skal vi se her nå. Her skal vi lage det undergrunnsscenen som vi snakket om når vi laget den her videoen her. Vi laget smelten her. Sånn, det har vi også fått gjort. Så her er da prosjektet som er samt da til å gjøre i 2018. Som gir meg forhåpentligvis litt mer videoer på kanalen også av Hakkebakkeskogen. Men dere er sikkert veldig spennende på å se på hvordan kysterommet har blitt. Og det har blitt her, det har blitt fantastisk. Det må jeg virkelig ta og si. Jeg har virkelig brukt lang tid på det her også. Og det var veldig morsomt, jeg tenker å flytte inn i her nå, så jeg skal ta og teleporte tilbake. Jeg skal ta og se hvor mye, hva heter det da? Skal vi se her er noen sticks, jeg trenger sticks. Jeg skal se hvor mange item frames jeg har. Hvis ikke så må jeg lage flere item frames. Her har jeg i hvert fall 12. Det er ikke nok med. Veldig, veldig fin start. Litt jungle wood trenger jeg ikke. Her er det 2 leather. Litt lær. Har vi mer lær her, så blir jeg veldig, veldig glad. 26 her, vi har veldig masse. Og det er veldig, veldig bra altså. Enda en item frame der, og så, ja, nydelig. Skal vi se her nå, ta i hvert fall lage så mye som jeg overhovedet klarer. Det var sånn jeg laget, vet du. Jo da, det var herlig. 16, og så har vi en til. 24. Og så har vi, nesten. Ok, ja, men 37 item frames i alle fall, det er veldig, veldig masse. Og det er nok, vil jeg nå ta og si. Så da gjør jeg bare sånn som det her, og organiserer absolutt alle kistene her nå, på hva som kommer til å være i hver enkelt kiste. Og her kommer jeg til å høre alt fra, her skal det bare, kanskje bare være trær, egentlig. Her skal det bare være cobblestone, stone bricks, alt av det, glass og sand. Altså, mulighetene er mange liksom. Så for å starte ganske greit da, så kan jeg bruke den første veggen her nå på å bruke stein. Så jeg kan ha cobblestone, stein, stone brick, gravel. Gravel, da har vi fylt opp den andre raden. Og så har vi andesite, vi har granite, og så har vi diorite, selvfølgelig. Her inn kommer til å stappe inn med bare stone brick, sånn som det her. Cobblestone selvfølgelig, går hele veien hit. Gravel kompis, du skal inn her. Andesiten, det er vanesite, vet du. Det er vanesite, vet du. Den skal hit. Of course. Graniten, granite, vet ikke hvordan man uttaler det, men det driter jeg egentlig. Og så diorite-en, selvfølgelig. Og så på andre siden så har vi da workwood planks. Jeg kommer til å dele inn i forskjellige her nå. Her kommer til å ha workwood planks, så kommer jeg til litt av denne mix, eller misk, eller hva man kaller det. Kan jeg ta og så ha her. Her kommer til å være litt av denne av sånn signs og litt sticks og litt sånn forskjellig. Så da teper jeg tilbake hjem, og så tar jeg og henger det absolutt alt jeg trenger. Her er birchwood, det trenger jeg selvfølgelig. Sånn, da vet jeg at jeg har det. Sprucewood også, det trenger jeg også. Arrow skru ned på denne misk-tingen. Shears skru ned på misk. Granite, andesite, workwood fence skru ned på misk. Arrows, wooden axe skru ned der. Det legger faktisk på våpen, og det har jeg ikke så veldig mye av. Skal vi se, jeg skal ta med meg som jeg får til her, og alt det der. Dør trenger jeg ikke, det er grunnemisk, arrows grunnemisk. Så dere skjønner på en måte basically prinsippet da. Det jeg regner med i alle fall dere tar å gjøre det på hvordan det er kjent å bli. Så jeg synes i alle fall det er kjent å bli kult. Det har i alle fall nok plass til nesten hver eneste item på hele dere spillet her. Og det er ganske morsomt. Jeg har i alle fall orden nå da, etter et halvt år så får jeg endelig orden på ting. Det er faktisk sånn, her går faktisk under den her, det. For at det går an til å lage flere farger av den. Og så selvfølgelig birchen, selvfølgelig. Det kan ikke glemme birchen. Sånn, der. Og så var det noe mer da. Den går misk, den arrows. Nei, det er grunn av våpen, det er kødd da.
det grønne våpen. Lær går under, ikke det. Item frame går under misk. Glass er litt en usikker på hvor evnen skal ha. Det må jo være sammen med dørt og... sammen med dørt, sand og hele pakka der. Så jeg passer den her. Akkurat, i alle fall akkurat for nå. Og så skal jeg bruke så lang tid på å organisere det her nå. Jeg kan lage en regel da. At vi skal ha cobblestone, og så stairs, og så slabs, og så kommer resten. Men i alle fall, shit, så veldig mye mer underholdningsverdi i at jeg hjelper å gå rundt og hjelper å sortere tingene mine på video. Men jeg håper i alle fall dere likte denne planleggingsvideoen godt. Jeg håper virkelig at dere tok den godt imot. Jeg håper virkelig. Jeg håper dere fortsatt synes sakerboken er underholdende å se på. Så du får ta gjerne og legge en tommel opp, du får gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet, og du får gjerne ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Og så snakkes vi selvfølgelig tilbake i en ny video i morgen eller i overmorgen, vi får ta og se, men vi snakker deg kompis. Ha det bra.